Her har vi et sett med opplysninger. Det er utsagsted fra bakermesteren i boka vår, og omsetninger på forskjellige dager. For å lage et diagram med det her, så markerer vi området, sett inn, og velg diagramtype. Det ser ned på her hvordan det vil bli skjedende ut. Vi får nå opp en fane som heter diagramutforming når vi trykker på diagrammet der. Vi kan bytte om rad og kolonne, sånn at vi får dagene. Eller navnene nederst. Det finnes også andre måter å lage diagram på, men det kan det skje i boka. For å formatere diagrammer nå, så har vi allerede noen forskjellige diagramstiler oppå bunnen her. Endre farger. Vi har to områder. Vi har diagramområdet og tegneområdet. Vi kan velge å legge til titler på aksene. Som det skjer nå, så har det kommet opp aksetittel over og under. Vi kan velge å ikke ha diagramtittel. Vi kan ha etiketter på dataen. Vi kan ha linjer. Rutenett. Standardfeil, og så videre. Det er flere måter å formatere diagrammet på. På format, og hvis du trykker på formater området, så får du opp en meny på høyre siden her. Og alt etter hva vi har aktivert på siden her. Her kan vi redigere overskrifter og området. Og på siden her så har du jo verdiene. Da kan vi velge hvilke enheter som er delt opp i. Vi kan ha 500. Da blir det veldig tett. Vi kan ha 1000. Så det er mange måter å formatere diagrammet på. Bare på å markere det de vil formatere, selvfølgelig.